For de barna som blir lei av å være alene hjemme med foreldrene sine, så kan det være lurt å gjøre et lite triks og forsvinne litt. Leo? Leo? Dette er hva du kan gjøre. Ta bilde av stedet du vil gjemme deg. Gå inn på fotoknutsen. Last opp bildet. Bestill bildet på et stort lerret. Leo? Og vips, så har du forsvunnet fra foreldrene dine.